Ja, hjertelig velkommen til Latter podcast, og ikke bare det, men Latter podcast spesial med to av mine favorittgutter, Adam og Tore. Velkommen. Takk, takk. Ja. Takk, takk. Hyggelig å ha dere her igjen. Ja, veldig koselig å komme tilbake. Ja. Vi inne i en periode hvor det fryktelig mye ferie. Ja. Nå sa jeg det som om det var noe negativt. Det trenger det jo ikke å være. Men nå kommer det på løpende bånd. Altså, det var vinterferie, og så det påskeferie, og så alle disse fridagene i mai. Mm. Men har du kontroll på, liksom, vet du automatisk når høstferie og vinterferie Nei. Fordi har du noen gang det? Nei. Har du noen gang det? Aldri. Nei, ikke heller. Men alle andre har det. Resten jeg kjenner bare at jeg blir dritirritert av at det sinnssykt mye fjortiser ute i butikkene nå, og de irriterer meg jo sånn ellers, når jeg møter dem på trikken og når jeg er på TV-banestasjonen, men jeg mener, de bare irriterende mennesker. Masse er det fordi de yngre enn deg? Men ja, det det. Men de så kule, altså skal det lages mye lyd, altså tror de at hele T-banen nødt til å høre hva de snakker om, for at de skal være så tøffe. Ja. Og det så slitsomt i disse feriene, for da kjenner jeg at da de plutselig overalt, og disse stemmene bare følger rett med overalt. Så i går bare gikk jeg omveier hele tiden for å slippe å gå på de gatene hvor jeg møtte masse folk med feil make-up. Det vil si små unge jenter på 17. Med for mye sminke. Med for mye sminke. Og stygt hår. Ja, for jeg blir irritert av det. Ja, ja, ja. Kan ikke mora dem slå dem i bakken og si, du skal ikke være oransje? Ja, det estetisk forsøpling. Ja. Ja, men ikke sant? Det det ikke noe sånn søppelboks for. Nei. Stygge tenåringer. Visuell forurensning. Mm. Altså, det skulle vært en egen sånn sorteringsboks for det. Ja. Hvilken farge skulle den hatt? Vi har jo rød og grønn og ja, brun, ja. Den brune boksen. Den oransje boksen, for da tar du connection med en gang. Ja, ja, ja. Det fint, da behøver man ikke forklare. Spraytan-farge. Ja. Sånn brun-oransje. Mm. Og når du ser hår og extension, den der raden helt øverst i hodet, og irriterer meg noe innmari, så da burde man hatt en som kanskje sånn halvblond. Liten boks. Liten egen boks for det. Litt beige. Men det sånn at dere får lyst til å snakke til dem? Ja, jeg kjenner det klør i armen. Ja. Nappet dem i bakhuet. Du har lyst til å slå, du. Ja, jeg har lyst til å slå. Du går rett på volden, da. Ja. Men jeg trodde ikke, jobbet ikke du med sånn ungdom og foredrag og sånt. Men jeg sier, skal du mobbe, så må du finne en god grunn til å mobbe. Og så du må ikke ta de som ikke kan noe for det. Du må ta de som tar det selv. Godtere, kjempegøy. Ja, de har jeg alltid syntes vi burde mobbe mye mer. Ja. For det gøy. Og de må på en måte, de får ta den tynen. De må tåle det. Ja, fordi de kan jo ikke le, og de kan ikke liksom, nei, de kan ikke falle på et bananskall. Har du noen gang sett en godtere løpe til trikken i sånn frakk, og så snubler de i den frakken, og så det masse. Altså, jeg kan jo si, jeg var jo godter. Altså, i minnet er det litt sånn emo-slags godter. Og da har du lov. Ja, ja, men da, jeg har i hvert fall lov til å mobbe. Du var jo litt, du var litt sånn... Nei, altså, jeg var åndelig. Ja, du var åndelig. Jeg drev med meditasjon og hadde... Røkelse og myrra. Røkelse og myrra, ja, og buddhistiske hoder overalt, og gikk med shavasjær på. Så de har du lov til å mobbe litt. Men, ja, nei, jeg var jo, altså, men jeg var sånn godter som gikk hjem og hørte på Celine Dion i smug. Mm. Sånn at ingen av kompisene mine fikk vite det, liksom. Ja. Jeg tror jeg veldig mange av de gjør. Ja, da. De kan jo aldri, altså du kan jo ikke være god til å gå på sånn spinning-time, skjønner du hva jeg mener? Det kan du heller ikke gjøre som god. Du kan ikke være sunn generelt. Du kan ikke være veganer. Liksom. Nei, du skal helst ikke le. Du skal jo være sur og trist. Men de ler sånn. Så tar de bort håret alltid. De har sånne nervøse rykninger i kroppen. Og så en annen ting, du kan ikke ha krøller når du er god til heller. Du må alltid ha glatt hjern. Du må ha sånn helt sånn rett hår. Og så må du farge og bruke masse balsam. Ja, jeg kunne ikke vært god til. Nei, det er veldig slitsomt. Det er slitsomt nok å glatte håret de gangene jeg gjør det. Ja, ikke sant. Hvis jeg skulle gjort det. Tenk hvis du var ute med god til gjengen, og så kom det sånn duskeregn. Uff, i litt duskeregn så blir jeg Diana Ross ganger 3 med en gang. Ja, da er det ikke godt. Fra goter til Diana Ross på 3 sekunder. Da blir du kastet ut av gjengen veldig fort. Hardt og brutalt. Ja, ja, ja. Men på nattestid er vel ikke disse ferierende ungdommene så mye ute? Nei. Men det er ikke jeg, jeg blir så gammel. Ja. Så nå vet jeg ikke hva som skjer på kvelden lenger. Goter-ungdommen, de drar til Finland på ferie, tror jeg. De, sånn, de drar til der det ikke er noe sol. De skal helst ikke ha sol. Drammen og sånn. Utvekslings-extension, sånn utvekslingsgreier med Odins soldater. Så de sender jo noen dit sikkert. Ja, ja, ja. Du, nå så jeg jo at det skulle komme sånn Allah-soldater, bare sånn motvekk. Og det synes jeg var litt gøy. Jeg tenker fordi at du, først smeller du på med Odins soldater, så må du forstå at du går til det ekstreme på lik linje som det du tydeligvis kjemper mot. Det er jo idiotisk. Så jeg synes jo det sånn ironi, gøy greie fra da. Altså å sette opp alle soldater, så jeg bare sånn, ha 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 ha. Det er kjempegøy. Det er ironi på sitt beste. Men jeg frykter jo borgerkrig blant disse to. Det er jo det som er faren når to sterke sider med like liten intelligens Krasjer mot hverandre. Ja, ja, ja. Fordi at ingen av de
har jo også han som startet Odins soldater jo nynazist, en av de kjenteste nynazistene fra Finland. Så det ikke noe tvil hvor disse tankene kommer ifra, så det imponerende at politiet lar de få lov til å gå rundt i gatene og liksom skal passe på men de har jo at folk ikke blir voldtatt. PST har jo satt på det saken, holdt jeg på å si. De skal vel følge med litt. Jo, men de sier de kommer ikke til å gjøre noen ting så lenge de oppfører seg pent, så da må det jo bli drap først da, så får vi se. Ja, ikke sant. Men jeg tenker vi kan starte homosoldater som går imellom og sånn fred. Ja, pynter. Pynter. Vifter med regnbueflaggene. Ja, går rundt med glatte tang og stakkars. Alle de Odin-soldaterne har jo langt hår. Se farger! Farger! Så håper vi at alle sånn som oss som bare, her var det farger, sa du. Kjipt. Se sølvtøy, noe som glitter. Ja. Du, ok, så vi slår fast at vi er jo ikke mot ferie. Nei. For det ville være å gå fram til en... Ferie, ja. Ja, det, jeg hopper litt tilbake der, jeg. Ja, ja, ja. Ja. Men vi er jo ikke mot ferie. Nei. Altså, vi er mot at alle de andre har ferie, og ikke vi har ferie. Ikke vi har ferie, ja. Fordi de, da jeg er sånn... Det er jo egentlig ironisk, men jeg synes jo at... At det burde være mye oftere trikk, fordi da kan jeg få et set alene, for eksempel. Jeg litt sånn opptatt av det, at jeg hater at folk setter seg. Og så det veldig rart at de alltid skal sette seg inntil deg, for når jeg setter meg ned, hvis jeg hadde kommet og du liksom sitter her, så setter jeg meg alltid ytterst sånn på setet. At det er litt glipp imellom. At det skal være litt glipp imellom, så tenker jeg sånn, jeg behøver ikke. Og det er så mange som kommer inn, og så skal de liksom sitte på trikken. Så tenker jeg sånn, du har masse plass ved siden av deg. Kan du ikke sette deg opp? På meg, som jeg mener. Jeg synes det utrolig irriterende. Ja. Det det blir mer, altså. Det derfor jeg sur på det. Fordi at jeg liker for eksempel fellesferien godt, for da drar alle vekk. Det en fin tid. Da får jeg begynne for meg selv, og det aldri noen på trikken, og kaféen tom, og det helt nydelig. Mm. Men du tror ikke det noen som savner nærhet? At de prøver å utnytte situasjonen? Nei, for de setter seg så hardt, så de mest irritert, tror jeg. De sånn der, at, for jeg har alltid sekken min eller et eller annet sånt ved siden av, så de alltid sånn, skal du ha den der? Og så tar jeg den bort, og så skal de sitte sånn. Dulte bort meg. Jeg, hvis jeg synes det en litt kjekk fyr, så setter jeg meg litt opp. Det ikke sant, jeg jo gjør det. Litt sånn tett inntil. Psycho, men det sånn, jeg har våknet opp på fly opp på en fyr, altså syklene på han liksom, og ordentlig holdt det. Han sa han var livredd, han hadde ikke sovet et minutt. Liksom, det hele tatt. Var det i Goter-perioden din? Det var ikke i Goter-perioden, men dette var kanskje 2 år siden. Okay. Så jeg husker det. Husker det godt, så ja, det var Goter-perioden. Men det er jo ferie. Det som vi sliter med er jo at Tore og jeg har bursdag ganske tett. Og vi lover alltid hverandre rundt bursdagstider at i år skal vi gi ferie til hverandre, og så drar vi på ferie. Det gjør vi hvert år. Det har skjedd en gang at vi har klart å gjennomføre det. Da. Så, men nå snakker vi om å ta en tur til Reykjavik. Men Reykjavik er spennende. Ja, det er veldig spennende. Ingen av oss har vært der. Og. Så skal vi ståke bjørk. Ja, det det som målet. Vi skal kjøre sånn stor svart bil. Ja. Ja, rett og slett. Vi er i tillegg til ferie inne i en periode hvor det på alle nettaviser popper opp sånn «Her er vårens nye matvarer». Ja. Kommer nye matvarer hele tiden, nye produkter, og så får de terningkast. Mm. Trenger vi flere produkter i mathyllene? Ja, altså, vi trenger mer mat som ikke er tilsatt drit. Ja, vi trenger renere mat. Vi trenger renere mat. Vi trenger nesten litt mindre mat, trenger vi. Ja. Så, men jeg er jo glad, sånn som nå har Kiwi kommet med en sånn kylling og blir glad i, eller hva faen det heter. Og det er sånn som ikke har fått masse antibiotika og dritt av helvete. Så det synes jeg er kjempebra, men den koster selvfølgelig 1829 kroner da, for en kyllingfilet. Ja. Så da, det vi trenger er at de klarer å lære seg å produsere mat på en ordentlig måte, sånn som man alltid har gjort i alle mulige tider før, da, hvor man gir dem mat. Mat, liksom. Korn koster jo ikke så masse, liksom. Så uten at de liksom må ha masse kraftfôr og drit da, for at de skal bli store fort. Og, for det tenker jeg at dette er ting som ikke er bra for. Jeg har alltid tenkt, jeg liksom stusser over det, kan hende at det er bare jeg som stusser over det, men jeg tenker liksom, en kylling, en sånn liten gul kylling, kyllingfilet. Ja. Liten gul kylling. Jeg tenker at fileten er mye større enn kyllingen. Ja. Men jeg tror kanskje kylling er opp til 10-årene. Ok. Ja. Men jeg kan fortsatt si da, hvis jeg holder en høne. Kyllingfilet. Ja. Høne. Ja. Ja. Liksom. Det ja, det er veldig rart. Det har jeg aldri tenkt på. Bare... Men når du sa det sånn, så fikk jeg ikke veldig lyst på kyllingfilet. Nei, for den lille gule kyllingen, det hadde jo i maks blitt en nugget. Skjønner du hva jeg mener? Det hadde jo aldri blitt. Så det er jo en kalkun-ungdom, den kyllingfileten du får. Det er jo ikke en kylling. Nei. Det er unge voksne, rett og slett. Ja, det er litt skummelt. Ja, det er det. Nei, det er det man ikke kan prøve. Vi trenger mer ren mat. Vi trenger mer mat som fokuserer på det, slik at det blir billigere. Så det trenger vi. Så alt dette er nyhetsdrite, men nå kan du få enda enklere mat. Og her, jeg så for noe her, du får poser med, liksom ferdig med sukker og sånn, sånn havregryn, sånn at du bare,
att det är så slitsamt. Åh, det är så slitsamt att ha en sån hel pakke. Herregud, måste jag liksom lyfta den packa och så måste jag hälla den upp i och så måste jag ta socker upp i. Det är förfärligt slitsamt. Ja. Då måste man ta sig en paus. Ja. Och då blir det den stående en stund och så måste man ner i kylskåpet och så måste man hämta ut mjölka, som jag menar, och det tar ju en hel dag tid och så måste man sova lite igen och då har den blivit varm och exakt så blir det sån grej. Men nu har det ju nu blir det ju sån att alltså mer och mer handling på nett och det gäller ju också mat. Ja. Att till slut så slipper vi att gå på butiken, att du bara kan beställa maten. Är du syns du det är bra? Vi är så sociala väsener här uppe i norr, så det syns jag är förfärligt. Jag sitter helt grusigt. Vi trenger att möta varandra. Är det något vi trenger så är det att möta varandra. Gå in i butiken. Sier han så lukker vi sitter vid sidan av butiken. Han liker ikke ta trikken i ferien en gang. Nej, jag liker folk bara inte så nært. Jag har lite sån att de måste sitta in till armen min bara. Sitter liker att sitta ytterst på bordet för exempel. Men då har jag ett gott argument för mathandling på nett. Ja. I det dere snakker om, ikke sant, for miljø, i kaste mindre. Jeg har begynt å handle matvarene mine på nett. Ja, du har det. Ja, ja det er fint. Og er det kaster mye mindre mat. Ja. Mm. For i motsetning til før, så har jeg nå en handleliste som jeg forholder meg til. Da går jeg bare inn på kjøper matbutikken på nett og bestiller akkurat det jeg skal ha fra lista. Ja. Mm. Og går ikke rundt og får lyst på noe helt masse andre ting. Nei. Som jeg gjør i butikk. Ja. Ender opp med å kjøpe masse ting jeg ikke trenger. Ja, for jeg liker tanken, skjønner du. Tror du det? For jeg har jo sittet ved siden av en fyr nå, som ofte setter seg ned på eBay. Og for dere som bare hører oss, ikke ser oss, så jeg da poengterer at det er Adam som sitter ved siden av Tore. Og jeg vet jo at det lett å gå inn og trykke på ting du ikke trenger, og som ikke viktig for noen i hele verden, og som laget av barn, og som ingen har fått lønn for. Så jeg tror på en måte at den der med, jeg forstår tankegangen din, men jeg tror at det helt til du sitter en søndag og kjeder deg litt, og så tenker du, nå har jeg 3 timer å slå igjen, så du blir som sittende og bla litt i den greia, da trykker man på immarmira. Kanskje det Ja, det som dumt, det de har begynt med at de, i tillegg til alle disse vanlige fanene, hvor det sånn meriprodukter, brød, kjøtt, det har også kommet en nå som heter salg. Ja. Det er skummelt. Den er litt farlig. For den er det vanskelig å ikke gå innom. Mm. Og der kan det jo være ting jeg ikke trenger. Men igjen, hvis det er på salg, ja, vanskelig å la være. Det er som billigkroken på IKEA. Liksom. Du kommer med et bolig overhovedet, ikke hvert fall du skal ha et. Man må ha med noe, for det var så billig. Jeg har så mye fra billigkroken på IKEA i boden min, jeg. Ja, men, jeg som aldri har kommet lenger enn boden, for jeg har ikke plass til leiligheten. Nei. Trenger det jo ikke det helt tatt, men det er jo så billig. Jeg har ikke bodd det. Det er veldig, det er veldig fordel, faktisk. Men du, hva er det største eBay-smellen din da? Oi, største eBay-smellen. Exxon-Dem? For han fant du på eBay. Ja, ja, ja. Nei, største eBay-smellen min. Hva er det da? Tore, hva er det? Jeg vet ikke. Du gikk med de skoene du kjøpte, som kostet masse penger. De har jeg sett deg med kanskje 2 ganger. De var veldig kule da. Ja, men jeg har de enda. Men du har gått med de 2 ganger. Ja. Hvorfor ikke mer? Jeg vet ikke. For jeg kjøpte noen andre. Jeg kjøpte noen flere. Selvsagt. Ja. Ja, for du kjøper jo ikke én ting når du er der. Nei, jeg kjøper masse, men det som er sånn, det jeg ofte roter meg borti på eBay, det er jo de her liksom sånn duste ting, sånn mobildeksler. Ja, mobildeksler. Ja, sånne ting, for at jeg egentlig skal inn, og så skal jeg kjøpe kanskje en skjorte, og så ender jeg opp med 5 poser med ting til mobilen og alt mulig rart, liksom sånn, og kapser og t-skjorter, alt mulig. Så det, ja, jeg ser jo den, kanskje jeg ikke er den rette til å kjøpe mat på nett. Hvor du egentlig starte sånn Adam Bay, du da, hvor du rett og slett kan videre selge alt det du ikke bruker? Ja. En slags Pirate Bay, alt jeg må si. Det, jo da, jeg kunne nok hatt et lite salg, tror jeg. Ingen som hadde kjøpt noe, det er bare rart. Du har jo ingenting. Nei, jeg er veldig glad i å kaste. Å, du er glad i å kaste? Jeg er en kaster. Ja. Jeg er derfor han ikke trenger bod. Ekstremt kaster, ja. Tore kaster ingenting. Nei, koster absolutt ingenting. Å, men får ikke du da lyst til å kaste hos Tore? Nei, han legger igjen alle tingene sine hos meg. Så det jeg er boden hans. Ja, Tore er litt boden min. Plutselig står det en pose på kjøkkenet, som jeg tenker, jøss i all verden, den ikke min. Jeg har stått der i 11 år. Så skal jeg ta med den posen, eller? Nei, du bør ikke gjøre det nå. Nei, jeg behøver ikke gjøre det. Jeg kan ta den neste gang jeg kommer. Og det har vi gjort veldig mye. Jeg tror jeg sko og jakke. Jeg har hatt mye jakker hos deg en periode. Ja, ja, ja. Stemmer det. Jeg har mye på loftet. Ja, for du... Det er fortsatt din ting. Du setter ikke igjen for at han skal få det. Nei, men noen ting stjæler han, rett og slett. Ja. Nei, det tar han det. Ja. Mm. Da, du det bruker hjemme han som lagringsplass. Ja, det gjør det. Jeg gjør kanskje det. Kan ikke du bare ta den i sekken din, så kommer jeg og henter den en dag. Kommer jeg aldri å hente den. Jeg har masse gaver han har fått, og litt hyggelige ting fra venner og sånt, som ligger hos meg.
CD. Men Tore LP. Har altså, Tore har jo sånn hjem som sånn overmøblert. Altså det fullt av ting og tang, og så det og så det aldri liksom helt lyst, for det så mye ting, så det alltid liksom skyggete. Så du går og myser sånn veldig når du med Tore, og så det liksom hvordan får du tørket støv imellom alle disse små pyntetingene dine? Så har du en hylle med bare masse pynteting. Yeah. Men du bruker jo ikke pynteting. Hva bruker man pynteting til? Altså skal, tar du de ut og leker med de sånn her, her kommer den, og nå kommer den andre, og så sier de hei til hverandre. Altså, man det gir gjør en det. Stemning, men jeg har poenget her at jeg skaffer meg ikke noe hvis ikke det har en historie. Og jeg skaffer meg ingenting hvis ikke det kan brukes til noe. Ja. Bortsett fra den buddhaen du har på. Bortsett fra den buddhaen, den har jeg kun kjøpt sånn ambience, sånn at du tåler å være hos meg i mer enn et kvart. Det er derfor han står der. Ja, ja, ja. Så jeg skal følge meg hjemme. Ja, ja, ja. Jeg skjønner. Rett og slett. Men du lærer oss litt om denne ryddingen din, da. Det jeg interessert i. Jeg trenger et sånn crash course. Ja, jeg bare... Nei, altså, jeg ser jeg noe som i leiligheten min som jeg ikke har tatt på, brukt av klær, altså, eller noen ting på en uke. Hva skal jeg med det? På en uke? Ja, da det ut. Da kan jeg heller ha noe annet der som jeg har bruk for. Og så må jeg ha, i og med at jeg da, så har jeg liksom vært veldig glad i det. Ja, men ta med den som vi brukte sist da, for vi skal ha med på forestillingen. Nei, jeg kastet. Jeg har kastet alt. Ja, men du tok jo vare på de to hattene vi skulle ha på den forestillingen, så slipper vi å kjøpe dem igjen. Nei, men jeg har kastet. Bare kaste masse penger, vi må bare spytte penger ut av alt mulig hele tiden, fordi han kaster alt vi kjøper inn av ting og sånn. Liksom. Ja, ja, det kan jo hende, det ligger hos deg da. Ja, det, ja, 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 ja. Det ligger sikkert. Men der er det vanskelig å finne det igjen. Så jeg, ja, ikke sant, jeg har ikke sjans jeg til å finne det. Jeg har en bod oppe som er tilsvarende leiligheten min i ting, tror jeg. Jeg tror jeg har to leiligheter på en måte. Ja, det er helt så bytter jeg ut. Bytter ut. Oh, ja. Tar frem nye ting, ikke sant? De gamle tingene som jeg hadde også sett her borte. Det er et slags sirkulasjonssystem. Ja. Bod, leilighet. Jeg må ha ting jeg er glad i rundt meg hele tiden. Og ditt sirkulasjonssystem, Adam, er egenleilighet, Tores leilighet. Egenleilighet, Tores leilighet. Ja. Container. Og container, ja. Som er det samme i annet. Men jeg veldig glad. Altså, jeg elsker å på en måte kaste klær til Fretex, liksom. Kaste det til Fretex? Ja, jeg kaster det. Jeg haster det ut av vinduet. Tar sånn ordentlig tilfart og bare slenger det ut. Ja, men det synes jeg, det liksom liker jeg, da. Synes jeg, og ofte så kan det gå en liten stund, og så ser jeg Tore kommer i det. Så han var på Fretex og kjøpte det. Du er tatt. Jeg er kjempeglad, tenker jeg. Åh, da var det noen som fikk nyttig, noen som ikke hadde så mye penger, ikke sant? Som kunne finne seg noe fint, da. Ja, fikk de også råd til litt sånn design-tøy. Men det skjedde jo en gang at jeg hadde altså, en opprydning med en som jeg delte leilighet med før, der jeg pakket ned liksom en avdeling med 3-4 søppelsekker med ting som skulle til Fretex, og så hadde jeg en med 3-4 søppelsekker med ting som er klenodier, verdt masse penger som jeg har kjøpt, kanskje litt sånn haute couture til og med, som finnes bare en av, som altså, snakker om flere hundre tusen kroner. Og de skulle settes på boden hos mamma, de ikke hos Tore. Ikke de. Men, og da skulle de det. Og så kom jeg hjem fra jobb, og da møter jeg da min romkamerat i døra, som sier sånn, ah, vet du hva jeg har gjort? Jeg har kjørt alle søppelsekkene til Fretex for deg. Og da var det sånn, alle? Sånn, ja, alle. Og da gikk altså, de 3-4 søppelsekkene med for et par hundre tusen kroner til Fretex. Og det er jo umulig å finne igjen. De ligger altså på et 1200 kvadrat haug med klær. Så det var jo bare drittig. Og da kjente jeg på meg selv at først så ble jeg jo sint. Og så kjente jeg, men vet du hva? Det er bare ting. Men jeg har jo ikke brukt det. Jeg har jo aldri brukt det, så hvis noen har lyst til å kjøpe det og bruke det, så vær så god. Sånn at det går så fort over, og det husker jeg når du og jeg satt i en sofa-episode og måtte diskutere, hva hvis det begynte å brenne nå? Hva det første du ville tatt med ut av leiligheten din? Ja. Ingenting. Ingenting? Sånn, ingenting. Jeg ville jo dratt ned med alt. Tore hadde jo dødd. Altså, ja, Tore hadde jo ikke kommet ut. Mens du pakket. Mens han pakket. Ja. Trillekofferten. Jeg hadde ikke klart å gå fra... Nei, men jeg har et skatthold som bestefar min har laget. Det er en av de få tingene som er igjen. Han har jeg aldri møtt, men det er veldig hyggelig å ha. Så har jeg en, ikke helt ferdig laget, men fele, som broren til min bestemor har laget, som var haringfelemaker. Sånne ting er sånne ting jeg aldri får tak i igjen, og sånne ting er viktig for meg å ta vare på å ha. Så det er ting jeg har... Ja, men familien min har ikke laget noe fornuftig. Ikke noe holdferdig i gang. Ingenting, altså. Jeg lagde en stygg fjøl til mamma på sløyden, liksom. Men jeg tror ikke hun har tatt med seg den hvis det brenner, liksom. Det tror jeg ikke. Hun hadde brukt den som ved. Jeg sikkert allerede gjort. Ja, jeg tror det. Jeg vet ingen andre jeg kan sitte og ha det så hyggelig med, og hvor samtalen på 2 sekunder kan gå fra nye matvarer til designerklær på Fretex. Men det kan det, heldigvis, når Adam og Tore er her. Og da går tiden også veldig, veldig fort. Så fort at vi må takke for i dag. Men det har vært kjempehyggelig. Veldig koselig. Gleder meg allerede neste gang. Du hadde masse ting vi skulle snakke om, se. Lang liste. Ingenting. Men det betyr bare at dere må komme snart igjen. Ja, ja, vi gjør det. Takk for i dag.